hørt vitsen her? Nei. Ok, det var en jente da, som sa til pappaen sin, «Pappa, kan hjelpe deg, så skal du få hund til jul?» Og så sa faren, «Nei, sorry, det blir Ribbjørns stemme som vanlig.» Ja. Over til 8. trinn, som skal synge sangen «Long December Night» av den norske gruppa «Dance with a Stranger» for oss. Bare en applaus til deg.